Det var det antallet iPhoner vi må ta inn til butikk og selge for å få minst mulig kostnad per enhet av iPhone. Og da skal vi i oppgave det finne den faktiske kostnaden per iPhone. Finn og vi skal finne den minimumskostnaden. Den minst mulige kostnaden per iPhone, den skal vi finne nå, og den skal vi finne analytisk. Og hvordan skal vi finne den der? Hvordan skal vi finne den verdien der i prinsipp? I prinsipp. Er dere som ser hvordan vi skal gjøre det? Ja, vi setter inn, ja. Men da skriver vi opp først total enhetskostnad som funksjon av x, en generell x. Den fant vi jo tidligere. Den var 0,75 ganger x pluss 150 pluss 85.000 delt på x. Det var jo den totale enhetskostnaden vi hadde. Men det gjelder for alle x-er. Men hvis vi skal finne minimum, så er det TEK min, skriver vi ofte. Det er jo TEK evaluert ved x-stjerne. Så minimumen her, det er jo teken, men når vi har den 336x-en. Når vi har 336 inne her nå, det er den x-stjerne, den stjerne-x-en, skal jeg si, som gjør at enhetskostnaden blir minst mulig. Altså, det er den x-en der. Her er 335, da, men fordi at her gjorde vi noe bare av figuren, styrer jeg på figuren, så det var grafisk løsning, og da blir det bare sånn avlesning. Det er ofte litt feil. Og da ser vi her, da setter vi inn da, som er 0,75 gange x, og x-en, det var 336,65 pluss 150 pluss 85.000 delt på 336,65. Og det skal dere få lov å sette inn i kalkisen, og selv om svaret står i kompendiet, så vil jeg at vi skal gjøre det her på kalkis, for dette er det vi må greie. Så hvis alle tar opp kalkisen nå, og regner ut det her, og får et svar til slutt, det er det jeg forventer på eksamen, og det er det jeg forventer av dere på øvingen. Gangetallet der, sette inn og får. Er noen som har fått et svar? 654. Ja, hvis vi ser rundt opp da, så blir det 98. Se på den figuren her, det stemmer ganske bra. Dette her er analytisk løsning, nei, grafisk løsning, så her har vi bare sett på grafen, og da blir det sånn cirka rett bare, men ikke helt, men sånn noenlunde. Og vi ser i hvert fall at det stemmer. Dette er på en måte det eksakte, under den forutsetningen vi har, og den modellen vi beskriver med, så dette er eksakt. Og det ser vi stemmer med grafen, ganske nøyaktig, ikke helt nøyaktig, men det stemmer sånn ganske bra. Så det betyr at dersom vi tar inn og selger 336 iPhone'er, så gir det den minst mulige enhetskostnaden. Og den enhetskostnaden vi får da ved å selge de 336 iPhone'ene, den kostnaden vi får da totalt sett, er da cirka 655 kroner per iPhone. Det er inn til butikk. Og så må vi ha påslag og alt sånne ting selvfølgelig for å tjene penger på det her.
Men det den faktiske gjennomsnittskostnaden per iPhone. Dersom vi har det best mulige antallet. Ikke for mange eller ikke for lite, akkurat det riktige, for å minimere kostnaden per iPhone. Og den kostnaden blir 655 kroner inn til butikk i snitt per iPhone. Inni disse her, da ligger det jo fast, jo innebakt, faste kostnader på 85 000 og så videre. Det ligger innebygget her. For det ligger jo her, ikke sant? 85 000, det jo faste kostnader, så det ligger innebygget her nå. Og det her illustrerer litt det jeg kunne tenkt meg å vise da, her nå. Det i Wikipedia, som sier noe om ja, funksjonen da. For hvis vi ser på dette der, det er greit å ha det der nå, så ser vi at her har vi på en måte, det her inputen kan du si. Dette her inputverdien til en funksjon, og så får du en utputverdi f av x. Så ser du at når vi putter inn x her, som er inputfunksjon, og så dette her vår funksjon da, og så setter vi inn det her nå, da gir det her som utput 655 kroner, når inputen 336. Så det betyr i vårt tilfelle, og sånne funksjoner fungerer, at vi har en input her, som x, 336 iPhone, og så kjører vi det gjennom kverna, og kverna i dette tilfellet er denne funksjonen, og det vi får ut da som utverdi, det her er ut, og det her er inn, og det vi får ut da som utverdi, det er 655. Sånn er funksjonen fungerer. Da vil jeg oppsummere dette her på en god måte, så hvis alle slår opp på side 150 blank, så skal vi se hvordan oppsummere det vi nå har sagt på en enkel måte. Oppsummering på side 150. Og overskriften der er take min. Det skal være sånn prinsippoversikt. Og det som vi illustrerte her, det er da at for å få minimum enhetskostnad, minimum, take, og skriver bare min sånn, det er det samme som så har vi kanskje greier å få det her på et brett. Sånn. Det er det samme som at stigningstallet til den funksjonen der. Stigningstallet til TEK er lik null. Men stigningstallet, det er jo det samme som den deriverte. Altså D TEK av x dx er lik null. Dette er prinsippet om hvordan vi finner ut minimum av en funksjon. I dette tilfellet enhetskostnaden. Dette er prinsippet. Og her illustrerer vi dette her nå, for vi ser at hvis vi er en liten maur da, hvis vi tenker oss det, at vi er en pytteliten maur som kryper på den der grafen her, så ser vi at her er rødere stigningstallet negativt, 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 og litt flatere, og der nede blir det akkurat flatt, og så begynner vi å gå litt oppover igjen. Men det betyr at det punktet der skilles ut fra alle andre punkt, ved at brattheten, altså stigningstallet, er lik null. Derfor er dette punktet unikt. Og da får vi her en ligning, og vi har en ukjent. Og når vi har like mange ligninger som ukjente, da kan vi løse dem på vanlig metode, sånn som vi gjort i kapittel 1. Da finner vi x'en.
Og når vi har funnet x-en, hvordan da finner vi tilhørende funksjonsverdi? Jo, når vi først har x-en, da er det bare å sette inn da, den x-en som gir minst, og finne den tilhørende kostnaden. Da får vi tilhørende funksjonsverdi. Så når vi først har x-en, da er det bare å sette inn i utgangspunktligningen vår. Det er hele prinsippet. La oss gå på side 151. Nå skal vi gjøre det her litt teoretisk, men det jeg anbefaler dere å gjøre, det er å gå inn på Himmel X og se på disse kortvideoene her. For hvis dere går da på kortvideo nummer 303, så har du da TechMean. Det er akkurat det vi har gått gjennom nå. Det jeg skal begynne med nå, de neste 10 minutter, det er å gå gjennom 304. Totalresultat maks. Så hvis dere da ser disse to videoene her, gjerne begynn på 301, da, for det har jo med kapittel 3 å gjøre. 301, 302, 303 og 304, det er jo bare 10 minutter av dette her. Fres gjennom dem, så har dere det jeg har sagt nå på en ja, litt bedre og litt ryddigere måte enn det jeg gjør på tavla. Så se gjennom disse kortvideoene. Så la oss gå på 304 og gjøre den her og nå, og det er på side 151. Da har vi 3, 2, 2, og skriver bare TR max, skriver bare kort versjon her på tavla, og da er jeg på side 151. Det totale resultatet er gitt ved inntekt minus kostnad. Og når vi da skriver opp det her, totalt resultat, er dere enige at det er bare inntekt minus kostnad? Og da ser dere at det her er jo faktisk et hint som også var i en fotnote, tror jeg, i øving 2. At resultatet, det er jo inntekt minus kostnad. For her, her står vi kun på kostnaden. Men hvis jeg skal være helt ærlig, det er ikke bare kostnaden som er interessant for en økonom. Det er selvfølgelig den totale inntekten og fortjenesten. Så det er helt ok det å ha litt utgifter hvis inntektene er enda mye større. Og det er det som er interessant, hva vi faktisk tjener. Og det resultatet da begynner å bli interessant. For at inntekten, det er jo bare prisen per iPhone, utpris da, fra butikk, gange X. Og hva er X? Hva er X for noe? Antall. Det er riktig at det er antall, ja, men det er antall hva? Hva er X? X er lik antall, vi tar bare det hashtagget der da, som betyr antall. X er lik antall, hva for noe? Solgte iPhone, ja. Antall solgte ja, iPhone-er. Det er antallet vi selger. Slik at hvis prisen på utpris da, kaller vi bare P, whatever it is, det er jo mer enn 655 da, for vi skal jo tjene penger. Men vi kaller det bare for P. Ganger antallet vi salger, minus totalkostnad av X. Men så hadde vi også at prisen var oppgitt til. Prisen var oppgitt, som å variere med antallet vi salger det, som var 1900 kroner, minus 0,4X. Så det virker sånn noenlunde rimelig, nemlig at, at den er 1900 kroner minus etter denne, så kanskje ligger på 1500 etter denne sånn, avhengig av hva x-en er selvfølgelig. Men det er jo rimelig da, at vi har inn til butikk 655, og så har vi ut fra butikk da, som er en del mer. Ok, men da bare setter vi inn her, og får, oi sånn, 1900 minus 0,4 ganger x, gange x, minus, og så setter vi inn den her.
som var 0,75x i andre pluss 150x pluss 85.000, som er vår faste kostnad. Og da har jeg lyst til at dere skal rekke opp hånda. Hva slags feil har jeg gjort på tavla nå? Ja, jeg må ha en parentes da. Og vet du hvor jeg må ha den her? Yes, etter minusen og helt dit. For det eneste det jeg har gjort her, det er å ta denne karen her nå. Nei, sant. TK'en her, og så har jeg bare satt den inn her. Og på samme måte så har jeg bare tatt den prisen her, og satt den inn der, for den var også en funksjon av x. Og så bruker jeg bare pillemetoden, altså jeg må gange inn den x'en der. Og er noe som ser på strak arm uten å gjøre mellomregninger, hva slags type ligning dette der er, bare ved stirremetoden. For i forrige time så skrev vi opp her de 4-5 typer ligninger vi har lært om. Førstegradsligning, altså rette linjer, andre, tredje, fjerde, og rasjonale funksjoner. Dette her har jeg eksempel på en rasjonal funksjon. Og da spør jeg her nå, hva slags type ligning er dette? Og jeg vil at dere skal bare stirre denne ligningen i senk og se det. For det greier vi å stirre oss til. Hva slags type ligning er dette der? Stirr hardt. Hva slags type ligning er dette her? Er det umulig å se herifra, for det er så mange ting som står og ganges og deles, eller ganges i hvert fall, at det er umulig å se, eller greier vi faktisk å se det? Det er... Ja, det er helt rett, det er andre gradsligning. Hvordan så du det? Jeg så det på siste. Det er jo AX i andre der. Jo, men det er rett, så det er fordi den er nå. Men hvorfor er det ikke jeg i første gradsligning? For dette her er jo bare en X. Svaret, det er rett altså. Det er rett. Men her er det bare en X, og her er det bare konstant. Og her er det bare 85.000. Så hva er det som bestemmer om det er en førstegradsligning, andregradsligning, tredjegradsligning eller fjerdegradsligning? Den største eksponenten, ja. Og det er helt riktig som du sier, den største her er i andre, for hvis vi ganger den med den, så får vi også i andre der. Her får vi først, og så får vi x ganger 1900, det blir bare x i første. Slik at den største eksponenten, det er i andre. Og derfor er det andregradsligning. Og når vi regner ut den her, og mellomregningene, kan dere gjøre selv, blir 115 ganger x i andre, pluss 1750 ganger x, minus 85.000. Så setter vi en strek der, og en strek der, for det er mellomregning. Så legger merke til nå hvordan dette er ført. Venstre side, lik høyre side, lik høyre side, lik høyre side, lik høyre side. En strekk der og en strekk der. Dette er måten vi fører på nå. For her skal ikke gange og dele med noe på hver side, og da kan dette være en lur måte å føre på. Hvis vi skal gange og dele på begge sider, så er det best med venstre side, lik høyre side. Venstre side, lik høyre side på denne måten. Ja. Det skal være 1,15, ja. Sånn, takk skal du ha. 1,15, x i andre. Og da spør jeg spørsmålet, er dette her en sad face eller en smiley face? Jep, fordi at det er sad face, fordi at denne er negativ. Det betyr at hvis vi plotter en sånn kar som dette her, da får vi noe sånt. Da må vi lage verditabell. Men allerede nå så kan vi se sånn noenlunde at det totale resultatet for å få det maks, hvilket punkt på grafen er det som gir maksimal fortjeneste eller maksimalt resultat for
forhandleren vår som skal selge iPhone 6. Hvor mange iPhone'er må forhandleren vår selge for å maksimere resultatet? Og la oss bare bruke stirrmetoden og løse grafisk, og det betyr bare se på grafen sånn cirka. For det blir jo litt håndtegning og sånne ting, og da er det ikke så enkelt å se, men sånn cirka. Hvor mange iPhone'er må forhandleren selge for å maksimere resultatet sitt? Ja. For det er det punktet her som gir maksresultat, det er toppunktet. Og da spør jeg spørsmålet, på hvilken måte skiller det toppunktet seg der ut fra alle andre punkter på grafen? På hvilken måte skiller dette toppunktet seg fra alle andre punkter på grafen? Stigningstallet er lik null, ja. Det er helt rett. Det er helt rett, ja. Så det betyr at hvis vi skal finne... Skal vi se, det her blir jo da eksempel på side 152. Hvis vi skal finne totalt resultatmaks... så er det samme som at den deriverte av hva for noe? I dette tilfellet var den deriverte av tek, hvis det var tek min vi skal minimere. Men her skal vi maksimere noe annet. Hva er det som er lik null da? Tek, eller TEK, eller totalt resultat? Totalt resultat, ja. Delt på dx, og det er lik null. Så vi ser da at prinsipp, kunne kanskje skrive en mellomregning der, at stigningstallet, jeg kan kanskje gjøre det bare for å se helt symmetrien. La meg bare spandere på med akkurat det. Og da ser vi at stigningstallet stigningstall til totalt resultat som funksjon av x er lik null. Og det at stigningstallet er lik null, det er det samme som en deriverte av totalt resultat er lik null. Se på denne, og se på denne. Ser du at det er helt samme prinsipp? Det ene forskjellen er at her skal vi minimere en funksjon, og da er en derivert av den funksjonen. Altså det som står her, må selvfølgelig stå der. Og på samme måte, det som står her, det må også stå der. Helt likt, helt symmetrisk. Samme prinsipp. Så det som maksimerer resultatet, da er stigningstallet lik null, og det betyr at den deriverte lik null. Men da kan vi finne den her da. Vi skal derivere en karen der. Det er altså totalt resultat derivert av x, eller, sagt på en litt bedre måte, ddx av totalt resultat. Og det er det samme som ddx, og så setter vi inn hele dyret der, for det er jo totalt resultat. Hva det blir? Minus 1,15 ganger x i andre, pluss, hva det var, 1750 ganger x, minus 85.000. Og vi har enda ikke derivert. Det er det vi skal begynne med nå. Og da er den ene regelen vi trenger, som er lik. Ok, så tar vi deriveret den her med hensyn på x, og da får vi, en dere som ser det på strak arm, så deriverer jeg denne med hensyn på x. Da går 2'eren ned,
Og da får vi, hva det 2,3? Er det ikke det? 2,3. Jeg kan skrive det litt bedre da. Jeg kan skrive det sånn. 1,15 ganger 2 ganger x i 2 minus 1. Pluss, den der blir jo bare 17,50. Derivert av denne er lik 0. Pluss 0. Så da har vi det. Da har vi den sånn. Så nå er dette her, nå har vi en ligning, og vi har en ukjent, fordi at i maksimum så er derivert lik 0. Det betyr at totalt resultat derivert lik 0. Det betyr at denne skal være lik 0, som er minus 2,3x pluss 17,50 lik 0. Og så løser vi med hensyn på x, vi plusser da bare den over, x alene. Og da får vi minus 2, nå skal vi bare skrive opp svaret med en gang, for dette her mener jeg ser vi egentlig i hodet. For det her, det blir 17,50 delt på 2,3. Og det gir x lik 760. Dere så hva jeg gjorde der. Jeg hoppet over ett eller to steg. Det gikk bare derfor at det er relativt fort. Men det er for at vi ikke skal drukne i detaljer. Det er for å se prinsippet her. Ja? Hvorfor har du 17,50 delt på 2,3? For dette er det som svarer. Nei, men jeg lurer på at i 2,50 så har du minus 17,50 og minus 2,3. Ja, men det er for at jeg tok det i hodet. For jeg vet at når jeg flytter den over så får jeg minus på begge to. Og minus er pluss. Og det er fordi at nå begynner vi, og jeg håper at dere er med på det, å bli såpass rutinert, at vi tar sånne ting ganske fort. Men hvis dere er litt usikre, gjør de ekstra mellomregninger med minus der og minus der. Men jeg ser det på strak arm, og etter hvert så begynner dere å se det på strak arm dere. Det som er hovedpoenget her, det er at det prinsippet her, som vi dessverre nå akkurat har visket ut av, for å finne et optimum, i det tilfellet her maksimum, så er det ett punkt som skiller seg ut fra alle andre punkt på den grafen der, nemlig der stigningstallet er 0, og det er akkurat på toppen av fjellet. Der er det faktisk flatt. Og det betyr at det er flatt på toppen av fjellet, at stigningstallet er 0, som matematisk betyr at den deriverte er 0. Men da har vi en stykke ligning, for det her er hovedligningen vår. Dette er ligning, en ligning, komma, en ukjent, altså x'en. Når vi har like mange ligninger som vi har ukjente, da har dette en unik løsning. Og dette er bare en førstegradsligning som vi ikke vet hvordan vi løser i henhold til kapittel 1. Men så har jeg et spørsmål. Nå har jeg dessverre visket ut av, men la meg ta det opp her. For å minimere enhetskostnaden, hvis de får enhver pris, skal jeg til å si. Hvis de får enhver pris, vil ha som minst mulig enhetskostnad inntil butikk som mulig, da er det lurest å ta inntil butikk 335 iPhone. Men hvis jeg derimot skal maksimere resultatet mitt, altså maksimere fortjenesten og maksimere profitten, da derimot, da bør jeg ta inn 760 iPhone-er. Hvorfor er ikke 760 sammenfallende med 336? Hvorfor er ikke det samme tallet?
Dette må jo bety at det å få minst mulig kostnad for enhver pris, det ikke alltid det som best. Det ikke det som for enhver pris har minst mulig kostnad. Det ikke det som faktisk gir best resultat. For det som gir best resultat faktisk å selge 760. Så det betyr, og dette her helt avgjørende, og det her skal vi gjøre et nummer ut av, kanskje i desember også. Og kanskje i øvinga. At det å maksimere resultatet, for det det vi faktisk vil, som i dette tilfellet gjør at da må vi selge 760 iPhone, det ikke det samme som å for enhver pris få minst mulig kostnad. Det ikke alltid det lurt å få minst mulig kostnad. Hvorfor det ikke sånn? Hva kan være forklaringen? Bare sånn forklaringen på vanlig norsk, ikke noen sånn matematisk beregning, men hva tror dere? Jeg tror noe av det at når jeg hadde minst mulig kostnad på 335, så trodde jeg at okay, det er sikkert det som gir best resultat. Da. Nei, det det ikke. For det som gir best resultat, det 760 avfallene som vi må selge. Så det at du ikke er sammenfallende. Hvorfor? Yes, det er veldig godt sagt. Og la meg si det så alle hører det. Selv om kostnaden blir litt høyere oppover her, for her blir det litt høyere kostnader, så er inntektene våre såpass mye større at vi får større inntekter enn vi får utgifter oppover her. Slik at okay, det blir litt dyrere par iPhone her nå, når vi selger mer enn 335, da blir altså snittprisen per iPhone litt dyrere. Men det kan vi leve med, for at inntektene våre i det intervallet her blir så stor at det kompenserer for de litt økte utgiftene vi har, slik at vi får enda mer inntekter enn utgifter. Og det vendepunktet der, det skjer, her har vi 335, 400, 500, oi, sånn, 500 og 600 og 700, og det vendepunktet der, det skjer ikke før 760. Da begynner kostnaden å bli så stor at inntektene greier ikke å kompensere lenger, og da må vi stoppe. Og det illustreres her, for her ser du at her blir totalresultatet blir større og større og større, og der er maksen. Og hvis vi selger enda mer iPhone, altså hvis vi hadde selgt 1000 iPhone, da tjener vi bare så mye penger. Altså da tjener vi bare ja, godt under en halv million. Men hvis vi selger det optimale antallet, så da tjener vi 580.000, det maksimale. Men hvis vi hadde solgt 1200 iPhone, da hadde vi bare tjent 300.000 kroner. Men det fordi at da hadde kostnaden blitt så ekstremt stor inntil butikk, at det lønner seg ikke å selge flere. For da kostnaden inntil butikk så stor. Det jeg nå har sagt, det på video 303 og 304. Så se gjerne de videoene, 303 og 304. Og så skal vi neste uke se på det jeg har gledet meg til fryktelig lenge. Det å ha en verdenskjent formel som heter EOQ. Og det skal vi se på neste uke, så hvis dere vil se på den, så se den kortvideoen der, 305, for det for dere som logistikere. Så i neste time, de to neste timene, så blir jeg her og hjelper dere med øving 2. Sammen med hjelpelærer, så blir jeg her gjerne.